President, vi har alle vært vitne til alarmerende økning av antisemittiske hendelser og ytringer. Og derfor er det vår plikt som ansvarlige myndigheter å gjøre det vi kan for å bekjempe dette hatet med alle de demokratiske midlene vi har til rådighet, president. Regjeringen Solberg la frem en handlingsplan mot antisemittisme i 2021 som ble videreført ut 2023. De løpende tiltakene er fortsatt i kraft, men regjeringen Støre har ikke lagt frem en ny handlingsplan. Høyre støtter derfor forslaget fra KrF om å utarbeide en ny, oppdatert handlingsplan for å møte utfordringene knyttet til antisemittisme. President, Høyre er glad for at regjeringens evaluering av handlingsplanen viser at arbeidet mot antisemittisme har hatt effekt, men det er tydelig at vi må fortsette å være proaktive i kampen mot antisemittisme. Høyre er imidlertid bekymret over regjeringens tidsbruk i arbeidet med ny handlingsplan, president. Med tanke på at regjeringen var klar over at den gjeldende handlingsplanen ville utløpe i 2023, allerede høsten 2021, mener vi at arbeidet med en ny plan burde ha blitt startet tidligere. Høyre oppfordrer derfor regjeringen til å intensivere innsatsen og prioritere utviklingen av en ny handlingsplan mot antisemittisme. Og president, Høyre mener at bevissthet om antisemittisme bør ha en naturlig plass i undervisningen av elevene våre. Vi vil derfor ha økt fokus på Dembra-programmet, som gir skolene mulighet til å arbeide helhetlig med forebygging av gruppefiendtlighet. Dette arbeidet bør ikke begrenses til læreplanen, men være en integrert del av lærerutdanningen for å sikre at lærerne er rustet til å håndtere disse utfordringene på en effektiv måte. President, vi må sammen ta kampen mot antisemittisme på alvor og arbeide mot et samfunn fritt for hat og diskriminering, president. Og jeg vil også takke KrF for å ha tatt opp denne viktige saken. Når vi ikke støtter de andre forslagene fra KrF, så er det med samme begrunnelse som representant fra Rødt. Vi mener det er en inngriping i forhold til det akademiske miljø som de selv må ta. Men at både politiet skal øke sin kompetanse og ikke minst intensivere innsatsen mot hatkriminalitet, det støtter vi absolutt. Og med det tar jeg opp de forslagene som Høyre er en del av, president.